Yo lads, hva skjer? Velkommen til en ny video på min kanal. Og dette blir en sånn kjapp video, folkens. Jeg trenger din hjelp. Du der ute som kan lage intro, du som kan lage outro, så jeg trenger din hjelp. Det jeg har på kanalen min nå, jeg har en heftig intro, jeg har heftig graphics, men jeg mangler en outro. Jeg mangler en chill out outro med fancy farger, som har litt i vinduet som viser den nyeste videoen jeg har laget, som kan poppe opp der, hvor det står også nydelig på, eller nydelig, mente jeg. Hvor det også står Instagram min og Snapchat min, og litt sånn fancy stuff, som jeg gjerne kan ha på videoen min, altså som beveger seg litt også, sånn at den liksom går frem og tilbake, litt sånn rundt i sirkler, og liksom beveger seg, sånn en fancy, heftig, kul en, med litt chill out musikk i bakgrunnen. Jeg trenger en sånn outro på ca. 30 sekunder. De av dere der ute som kan lage grafisk sånt, jeg trenger det her. Hvis dere har lyst til å komme opp på kanalen min, få en shoutout av meg, en personlig shoutout, hvor jeg er dedikert kun til deg, og kanskje en guest upload, er det nå, hvis jeg blir veldig fornøyd, så får man det. Så trenger jeg en outro, så det skal folkens, det skal gjøre, det skal lage en outro. Og så skal jeg da kalle det en nydelig outro, så kommer jeg til å finne den, eller så kan jeg sende på mailen til meg, til danny.nekter@hotmail.com. Så vil jeg finne det. Hvis noen der ute kan gjøre det, så har det utrolig sett utrolig stor pris på det. Men det er ikke alt med denne videoen her, så hvis du kjenner noen, eller du kan det selv, så gjerne ta så gjør det hvis du ønsker det. Det er helt valgfritt. Det er ikke noe betalt for noe sånt, bare helt valgfritt, og du får en liten blønning med en shoutout ut av det. Så det er egentlig folkens uansett. Dette var det. Neste video kommer til helgen, mest sannsynlig. Jeg blir klar for å være litt slapp i det siste, men jeg har vært veldig nett på. På diverse grunner. Vi trenger ikke ta det opp nå, men dette er egentlig, folkens. Vi snakkes. #teamliv, folkens. Believe it. Peace out.